Sprekker i norsk Sør-Afrika-boykott. Fem bedrifter forhandler med raseskilleregimet. VIP Skandinavia til skifteretten har gjeld på 400 millioner kroner og bare halvparten så store verdier. Spenning foran Barbie-dommen. Gestapo-sjefen avviser alle anklager i ettermiddagens rettsmøte. Og Kongsberg er mer enn våpen. Sikker suksess for byens 23. jazzfestival. God kveld. Først i sendingen skal vi se at det blåser opp til ny strid om norsk politikk overfor Sør-Afrika. Fem bedrifter har altså blitt unntatt fra den økonomiske boykotten av Sør-Afrika. Regjeringen har bestemt at Norsk Veritas, Norway Foods, Elkem Smelteverk, Tinnfoss Jernverk og Greaker Industrier fortsatt skal forhandle med raseskilleregimet. Fellesrådet for den sørlige Afrika er sjokkert over at så mange bedrifter slipper å følge boykotten. 20. juli trer loven om norsk boykott av Sør-Afrika i kraft. Etter regjeringens vedtak i dag er det klart at Elkems smelteverk i Sauda og i Porsgrunn vil få fortsette å importere sørafrikansk manganmalm i to år framover. Foreløpig har en ikke funnet noen erstatning for manganmalmen fra Sør-Afrika til aluminiumsindustrien. Men det er meningen at Elkem-bedriftene og Tinnfoss Jernverks smelteverk i Kvinesdal, som nå har fått dispensasjon, skal arbeide for å finne nye produksjonsmetoder slik at en unngår sørafrikansk mangan i fremtiden. Bedriften Norway Foods har fått dispensasjon for å levere 18 000 kasser med sardiner som allerede er ferdigpakket for Sør-Afrika, mens AS Greaker får lov til å selge 500 tonn papir. Mest overraskende er at Norske Veritas har fått dispensasjon til å fortsette sin virksomhet i Sør-Afrika i ett år framover. Det er begrunnet med hensynet til skipsfartens sikkerhet og fordi det ikke finnes alternative havner i det sørlige Afrika. Fellesrådet for det sørlige Afrika mener at dispensasjonen vil føre til at skipstrafikken fortsetter som før på sør-afrikanske havner. Norge tjener ca. 1 milliard kroner på skipstransport i Sør-Afrika i dag. Og Veritas er det viktigste selskapet som Norge har i Sør-Afrika i dag. Og her gjør man altså et unntak for ett år, og så dermed blir en demonstrasjon for all verden på at skipsfartsinntekter og rundt skipsfartsmiljøet vil Norge fortsatt tjene på apartheidstaten. Støtter dere vedtak om å gi dispensasjon til smelteverkene? Vi ser behovet for en overgangsordning, men vi mener at det er usikre med leveranser fra Sør-Afrika videre. Og vi mener at regjeringen nå må pushe på for at det blir fulgt opp med alternativ forskning og eventuelt omlegging av Sauda og de andre bedriftene som i dag importerer mangan fra Sør-Afrika. Og det var altså bare ett firma som fikk avslag på søknaden om handel med Sør-Afrika. Det er selskapet Brøyt AS som vil levere reservedeler til laste- og gravemaskiner som firmaet tidligere har levert til Sør-Afrika. Også i kveld skal vi til Bergen. Denne gang gjelder det medieselskapet VIP Skandinavia. Gjeldsforhandlingene i dette selskapet åpnet i dag i Bergen skifterett, og det er allerede klart at Vestagruppen, Bergen Bank og ABC Bank risikerer tap på opp til 200 millioner kroner. Først tappte aksjonærene sine penger på medieeventyr i Bergen. I løpet av vinteren og våren er børsverdien av VIP rast fra vel 1,2 milliard kroner til så godt som ingenting. Og nå er altså turen kommet til leverandører og store, tunge finansinstitusjoner med Vesta i spissen, som har trodd og satset på børsballongen. Særlig Vesta-gruppens investeringsselskap Nevi ligger tynt an i det gjeldsbildet som avtegner seg for VIP Skandinavia. Men også andre gjengangere i de siste par årenes historier om vekst og fall på børsen er med. Bergen Bank gjør så visst ingen heldig figur i VIP-sammenheng. Det gjør heller ikke ABC Bank, som bare så vidt har rukket å slikke sårene etter satsingen på Lali og brødrene Blystad. For totalt sett er det saftige VIP-tap i vente. Det blir et veldig grovt overslag jeg kan gi etter dagens møte, men ca. 300-400 millioner gjeld og aktivane ca. 200 millioner. Litt avhengig av selvfølgelig rettighetsbiblioteket, da, som er jokeren i dette. Det gjør ikke saken særlig bedre at verdien av VIPs rettighetsbibliotek er noe uklar. Bergens Tidende kunne i forgårs fortelle om grove triks i regnskapet.
Filmrettighetene synes ikke på langt nær å være så omfattende og verdifulle som VIP-stifteren Tom Berntsen og styreformann Randolph Lee har gitt aksjonærer og långivere inntrykk av. Og går det nå mot konkurs for VIP Skandinavia i skifteretten i Bergen? Det kan jeg jo ikke svare sikkert ja og nei på i dag, men det er jo relativt få kreditorer i antall, og jeg ser ikke helt hva de skulle oppnå med en konkursbehandling. Rettighetsbiblioteket vil vel forhåpentligvis utbringe mer på sikt som going-konsern innen VIP Skandinavia enn ved unblock-salg gjennom en konkurs. Så jeg tror nei. Har gjeldsnemnda rukket å vurdere de strafferettslige sidene av hva vi må kunne kalle VIP-skandalen? Nei. Nå til Nord-Norge og problemer i lufttrafikken. Flere av Widerøes flyruter er nemlig innstilt eller kraftig forsinket. Selskapet skylder på ferieavviklingen og uvanlig mange sykemeldinger blant flyvere og kabinpersonell. Samtidig er det klart at det nylig er blitt brudd i tarifforhandlingene for disse to yrkesgruppene, og det har ikke gjort situasjonen lettere for Widerøe. De har ikke hatt det lett de siste dagene, de som opererer Widerøes trafikksentral her i Bodø. Regulær mannskapsmangel blant de som flyr har ført til store forsinkelser, ruter som må endres på kort varsel og ruter som må innstilles. For mange passasjerer har situasjonen vært temmelig kaotisk, selv om selskapet har gjort sitt beste for å skaffe de reisende transport. Et unormalt høyt sykefravær kombinert med ferieavvikling er den tilsynelatende årsak til vanskene. Men det er vanskelig å la være å se disse problemene i lys av at både flyvere og kabinpersonale nettopp har sittet i tarifforhandlinger som nylig ble brutt. Dette er klart selv om selskapets ledelse er svært forsiktig med å kommentere situasjonen. Det vi kan si kanskje, det er at under lønnsforhandlingssituasjoner så er det ikke uvanlig at arbeidstakergrupper viser mindre fleksibilitet til å arbeide overtid, fridagsflyving på vårt, i vårt språk, for å ta opp ekstraordinære situasjoner, som for eksempel høye sykefravær. Dette innebærer at mange videre passasjerer kan komme til å få problemer i lang tid fremover. Mekling skal nemlig først finne sted den 20. august, og det er lite flyselskapet kan gjøre med dette. Videre oppfordrer nå passasjerene sine om å ta kontakt med flyplasser og reisebyråer før avreise for å undersøke situasjonen. Og lederen for kabinpersonalets forening i Widerøe, Tone Jensen, benekter at personalet bruker sykemeldinger i forbindelse med tarifftvisten. Hun sier at bemanningen er så svak at det er helt naturlig med et høyt sykefravær i disse yrkesgruppene. Tre etterforskere fra Oslo-politiet fortsetter arbeidet med Nordhus-saken i Bergen. Ifølge Dagsnytt Radio er etterforskerne ikke i tvil om at forsker Gunnar Nordhus ba naboen sin om å gi falsk forklaring i den såkalte hasj-saken. Nordhus har hevdet at Bergenspolitiet har forfulgt ham og stanset ham i en bilkontroll for å finne hasj politiet selv kan ha plantet. Striden står om hvorvidt denne kontrollen i det hele tatt har funnet sted. Statoil er ilagt en bot på 1 million kroner for brudd på petroleumsloven i forbindelse med gassutblåsningen på West Vanguard i oktober 1985. Et menneske mistet livet i denne ulykken. Boresjefen på plattformen har fått et forelegg på 30 000 kroner. Informasjonssjefen i Statoil, Willy Olsen, sier at selskapet er overrasket over avgjørelsen. Striden mellom de to selskapene Elkem og Kværner er i dag bilagt etter ett års uenighet. Avtalen innebærer at Elkem skal eie 20% av aksjene i Kværner og fortsetter som den største aksjonæren i selskapet. Kværner skal ha 10% av aksjene i Elkem. Norge har i dag protestert mot det iranske angrepet på tankskipet Mia Margrethe. Utenriksråd Kjell Vibe overleverte protesten i dag til Irans chargé d'affaires. Vi beminnet om at Iran tidligere har lovet å ikke angripe norske skip. Nå utenriks til Lyon i Frankrike. Om vel en time nemlig faller dommen mot den tidligere Gestapo-offiseren Klaus Barbie. Mannen som kalles slakteren fra Lyon risikerer livsvarig fengsel for deportasjonen av franske jøder. I sin sluttreplikk i retten i ettermiddag avviste Barbie alle anklager som er rettet mot ham. Nous sommes le 11 mai, pour la première fois en France, un procès s'ouvre en direct devant les caméras du monde entier.
services d'ordre d'introduire l'accusé, s'il vous plaît. L'arrivée de Klaus Barbie, les 400 journalistes présents découvrent les traits de celui qu'on accuse de crime contre l'humanité, un aimable vieillard, presque souriant. Ce n'est que quelques jours après que les premiers témoins viendront parler de son regard. Mais Barbie n'est plus là. Le 13 mai, il annonce qu'il n'assiste plus à son procès. « Je suis bolivien, dit-il, victime d'un enlèvement, détenu de manière illégale en France. » Le président Cerdini le fera revenir deux fois pour être confronté à des témoins qui ne l'avaient jamais vu. Mais Barbie absent, le procès, c'est tout à fait remarquable, ne perd pas de sa force. Au contraire, les témoins pendant deux semaines lui donnent sa véritable dimension. Les femmes peut-être plus encore. Des femmes comme Lise Lesèvre, cette résistante qui raconte ses interminables séances de torture, la déportation, les camps. Une femme encore, Léa Zlatin, l'admirable directrice de la colonie d'enfants d'Izieux. Et puis André Frossard, le dernier survivant de la baraque aux Juifs du Fort Montluc, ce vivier à otage, comme il dit, où mourut dans ses bras le docteur Gompel, ébouillanté dans les caves de la Gestapo de Lyon. Deux semaines qui emportent tout sur leur passage, deux semaines après lesquelles Jacques Vergès aura eu bien du mal à plaider. Mais l'avocat de Barbie n'en est pas là, fort discret jusqu'à présent, décevant même lorsqu'il produit ses témoins de la défense, Vergès contre-attaque sur le droit. Il invoque la confusion des peines, peu importe qu'il ait raison ou tort, quelques jours plus tard, Barbie est de nouveau inculpé de crimes contre l'humanité, dans l'affaire de Caluire cette fois. Quelle que soit l'issue de ce procès, il restera en prison. Des plaidoiries des parties civiles, on s'empressera d'oublier qu'elles furent rarement à la hauteur de leur cause, pour ne retenir que quelques interventions. Serge Klarsfeld lisant à la barre les dernières lettres des enfants d'Izieux, Maître Lafuong ou encore Roland Dumas. Après un mois et demi de procès, le procureur réclame la réclusion criminelle à perpétuité sans circonstances atténuantes, et que pourrait-il faire d'autre? La tâche de la défense semble impossible. Vergès envoie alors en première ligne ses deux confrères africains, Memba et Bouaïta. Il tente d'élargir la notion de crime contre l'humanité et plaide pour le tiers-monde. C'est à Jacques Vergès de conclure. Il demandera l'acquittement de Klaus Barbie. Ja, vi beklager at denne reportasjen den kom så sent i hus at vi ikke rakk å tekste den aller siste delen, men vi kommer selvfølgelig tilbake til dommen mot Klaus Barbie i Kveldsnytt, som den da har falt, og det skal den. Vi skal til Taiwan, der har regjeringen nå bestemt at det skal gjøres slutt på 38 år med unntakstilstand. Statsministeren kaller beslutningen en epokegjørende hendelse i utviklingen mot demokrati. En ny nasjonal sikkerhetslov skal erstatte unntakstilstanden, og opposisjonen i landet kaller denne loven en ny unntakslov. I nordvest Spania ble minst 35 mennesker drept og 10 såret i en bussulykke nå i ettermiddag. Bussen var på vei til Saragossa med 50 pensjonister som hadde feriert i Portugal. Den kjørte av veien og havnet i en dyp grøft ved byen Orense, og det skal være fare for livet til flere av de skadde. Den siste alvorlige bussulykken i Spania skjedde i 1981, da omkom 24 mennesker i en kollisjon mellom en buss og en lastebil. I Texas ble 18 meksikanere i går funnet døde i en låst jernbanevogn på et sidespor. Politiet etterlyser en mann som er mistenkt for å ha smuglet dem over grensen. Det var 40 varmegrader i den stålbeslåtte vognen, og de døde har åpenbart blitt kvalt, og det var også klare spor etter panikk og slagsmål. Denne mannen, han overlevde den forferdelige døgnet i jernbanevognen. Han klarte å lage et pustehull i gulvet som han fikk brutt opp med en jernstang. Hjem igjen. Det norske forsvaret har mistet 160 yrkesoffiserer første halvår i år. Det er 50% fler enn i samme tidsrom i fjor, skriver Forsvarets forum. De fleste offiserene som slutter går til bedre betalte jobber i næringslivet. Personalsjefen i Hæren går inn for å sette inn sivilt personell i de manglende militære stillingene. Statssekretær Bjørn Martin Aasen i Sosialdepartementet går i Arbeiderbladet i dag inn for å kriminalisere horekunder. Justisministeren Helene Bøsterud avviser dette forslaget. Hun vil ikke forby kjøp av seksuelle tjenester. Statsadvokat Tor Axel Busch er i statsråd i dag utnevnt til assisterende riksadvokat. Han etterfølger Lasse Kvikstad, som er blitt visepolitimester i Oslo. Nå til kampen om norske avislesere. Avismarkedet i Oslo har nemlig blitt slagmark for mektige interesser i norsk presse. VG ønsker å lage en ny lokalavis i konkurranse med Aftenposten.
Samtidig er Dagbladet og Orkla-konsernet i gang med oppkjøp av lokalaviser. Kampen om avismarkedet dreier seg om millionbeløp. Det foregår nå et kappløp om avisleserne i Oslo som aldri før. De mange avisbedriftene i Oslo kjemper en innbitt kamp om lesere og dermed et gullkantet annonsemarked. Orkla Dagbladet tilbyr millionbeløp og kjøper opp allerede eksisterende lokalaviser. VG satser på å lage en ny lokalavis med hele Oslo som nedslagsfelt. Avgjørelsen faller i august. Det skjer jo veldig mange ting i Oslo, og i Oslo bor det masse mennesker. Og vi tror jo de er veldig interessert i å lese om hva som skjer i byen. Når man i tillegg ser på det store annonsemarkedet som er her, så er det jo også forretningsmessige muligheter for en slik avis. Jeg tror folk flest identifiserer seg med sitt lokalmiljø innen Oslo, mer enn med hele byen. Og at skal man lage skikkelig lokalaviser som et alternativ til de store avisene, slik at folk på en måte føler behov for begge, så bør de henvende seg til et mye mindre geografisk område enn hele Oslo. Og da tror vi noen av de eksisterende lokalavisene kan være nyttige å bygge videre på, og andre steder bør man kanskje eventuelt starte nye lokalaviser. Dagbladet har kjøpt Ullern Avis og er interessert i flere, blant annet i Akers Avis, Groruddalens Budstikke. En av Norges mest lønnsomme avisbedrifter med et opplag på 14 000. Men eieren vil ikke selge, og han mener forventningene er overdrevne. Men det virker på meg som det er en motebølge ut og går her. Først bølgen omkring forretningssentra, og nå media. Orkla har kjøpt 40% av aksjen i Nordstrands Blad, ei avis med pent overskudd og 6 000 i opplag. Redaktøren eier 51% av aksjene og er tilbudt flere millioner for å selge, og er avisa verdt det? Ja, det er jo vanskelig å si. Personlig mener nei. På en annen side er det en voldsom fristelse, men jeg har ikke tenkt å gå i graven enda. Hva er det dere eier da? Ja, vi har et leit kontor. Vi eier noen skrivemaskiner og noen skrivepulter og... Den vesentlige eiendom vi har, det er oss selv, og ikke noe annet. Så det er ikke verdt 5-6 millioner kroner, dette? Nei, jeg ville si det var ikke verdt 5 flate øringer. Nei vel. Så skal vi til Kongsberg, men denne gang skal vi la våpenfabrikken få hvile i fred. Det skal nemlig dreie seg om jazz. Den 23. jazzfestivalen preger byen nå, og både vær og publikum ser ut til å være på festivalens side. Det er plass til 7000 tilhørere på 30 arrangementer, og her er det barneteater og kirkekonserter. Men Kongsbergfestivalen er først og fremst åstedet for den nyere jazzen. Om det var for å feire at jazzfestivalen for første gang på lenge var gjeldfri, vet vi ikke. Men maken til elleville opptreden på en jazzscene enn det 10-manns sterke nederlandske ensemble Willem Breuker kollektiv sto for, skal en lete lenge etter. Den så godt som fullsatte salen ga seg enda over på gårsdagens åpningskonsert, hvor mange av byens egne la problemene ved KV bak seg for å la seg få lyst av svingende toner. Det ser ut som veldig med andre også setter pris på at vi stiller i stand med jazzfestival i disse dager. Har den negative tendensen med at folk svikta festivalen, har den snudd i år? Det ser sånn ut. Vi skal ikke selge noen skinn før alle bjørner er skutt, men foreløpig så har vi merket stor økning i tilstrømningen. Senere på kvelden, festivalens mest spesielle arrangement. Gruvetoget frakter rundt 200 tilhørere 2,3 kilometer inn i fjellet. Til en konsert i en av de nedlagte sølvgruvene på Kongsberg. På podiet, det amerikanske orkestret Quest, som aldri før hadde spilt under slike forhold. Ja, vi har fortsatt billetter igjen på de fleste arrangementer, og de som har lyst, de bør ta seg en tur, fordi at vi lurer inn veldig mange. Og her skulle det være musikk for mer enn én smak. På Kongsbergjassen fortsetter kjøret helt til søndag kveld. Til slutt i sendingen skal vi se noen bilder fra en ballongferd som allerede er verdenshistorisk. Det var to brittiske eventyrere som i går la ut fra Maine i USA med denne varmluftsballongen.
Det siste døgnet har de rast over Atlanteren med en fart på nærmere 140 km i timen, og allerede har de satt verdensrekord i høyde, fart og lengde. I løpet av kvelden er det ventet at de vil lande i England etter å ha seilt om lag 5500 km over Atlanteren. Og de to herrene i kurven er ballongdesigneren Per Lindstrand og mangemillionæren Richard Branson, som er sjef for plateselskapet Virgin og flyselskapet Virgin Atlantic Airways. Så går dette bra, kan han kanskje tilby passasjertrafikk i luftballong. Jeg vet ikke, så vi noe oppe i de høyere luftlag som kan gi en indikasjon på lørdagsværet? Ja, vi skjønte i hvert fall at dette her kom fra, eller ballongen kom fra vest, da. Og det er tross alt stort sett den retningen været kommer fra på våre breddegrader. Og det vi venter på fra vest, det skal vi se på litt senere. Det er et nedbørområde over de britiske øyer som vil gå vest og nordøst, eller gå østover kommende døgn. Men først tabellen. Og der ser vi at det er varmt i Sofia med 28 grader, og Aten og Madrid hadde begge 31. Oslo hadde også sommer klokken 14 med 20 grader. Vi ser at København bare hadde 17. Dagens oversiktskart har lavtrykk over Svalbard og Novaya Zemlja. Disse styrer en forholdsvis sterk vestavind inn i Barentshavet, og dette har betydning for været i Finnmark. Et annet markert trekk i bildet er lavtrykkene sørvest av Island, med tilhørende skysystemer innover de britiske øyer og et skyområde parallelt med dette innover Sør-Norge. I Sentral-Europa og i Middelhavsområdet er det stort sett pent og varmt vær. Skyene over Vestlandet vil til i morgen nå Nordland, men selve hovedsystemet vil ligge over Vest-Norge og over Island og vil gi regn her. Mild sørvestlig vind vil dominere nordlige Nordsjøen på nordsiden av et langstrakt høytrykk med senter ved Azorene og i Tyskebukta. Dette gir pent vær østafjells og i sørlige delen av Storbritannia. Også det øvrige sentral- og østeuropa samt middelhavslandene får i morgen pent og forholdsvis varmt vær. For Svalbard ventes i morgen skiftende bris, ved Sørkapp vestlig frisk bris. Det blir overskyet og litt snø eller sludd av og til. I Finnmark blir det vestlig til dels kuling på kysten og enkelte regnbyger i kyst- og fjordstrøkene på vidda etter hvert delvis skyet oppholdsvær. I resten av Nord-Norge sør eller sør-aust bris og delvis skyet oppholdsvær. Trøndelag, Møre og Romsdal får i morgen økning til sørvest, liten kuling 12 på kysten og litt regn av og til, vesentlig i ytre strøk. For resten av Vestlandet kan vi si sørvest bris og frisk i nordlige strøk, ved Lindesnes vestlig frisk bris om ettermiddagen. Det blir litt regn i nordlige strøk om morgenen, ellers skyet eller delvis skyet oppholdsvær. Og Sør-Øst-Norge får sørvest bris, frisk på kysten om ettermiddagen også der, og litt regn i nordvestlige fjellstrøk, ellers skyet opphold i vestlige områder. I østlige områder får det meste pent vær. Av disse kartene ser vi at vi venter høyere temperaturer i Nord-Norge. I Tromsø ventes faktisk en temperaturøkning på hele 8 grader, ser vi. Og det blir også litt høyere temperatur i Trøndelag. I resten av landet ventes det omtrent samme temperatur som i dag. Og vi tar med noen ord til slutt om Wimbledon-turneringen i tennis. Der spilles det semifinaler i dag for menn, og Ivan Lendl, Tsjekkoslovakia, har allerede sikret seg den ene finaleplassen. Han slo svensken Stefan Edberg med 3-1 i den semifinalen. Den andre semifinalen mellom Pat Cash Australia og Jimmy Connors fra USA pågår fremdeles, og her leder nå Pat Cash 2-0 i set. I det tredje settet skal stillingen være 1-2. Ja, der fikk vi sett et langt og godt tennisbilde. En oppsummering av sendingen før vi gir oss helt. 5 norske bedrifter blir unntatt fra den økonomiske boykotten av Sør-Afrika. Sjokkerende, sier Fellesrådet for det sørlige Afrika. Medieselskapet VIP Skandinavia i skifteretten. Kreditorene risikerer tap på opptil 200 millioner kroner. Det er kaos i flytrafikken i Nord-Norge. Flere Widerøe-flyvninger er innstilt eller forsinket på grunn av ferie og sykdom. Rettssaken mot Klaus Barbie er slutt. Gestapo-sjefen nekter all skyld, og dommen skal falle om vel en time. Siste nyhetssending i kveld kommer ca. klokka 22.30. Ha en god fredagskveld.